Parkinsonhet. Det var ungdommen sin, det tenker jeg. Tusen takk til våre flotte krydderdundrer. Her fikk de synge noe som var populært da de var små. Det er ikke bare mine gamle barnesanger som synges her, nei. Mulig at disse var litt mer Anne Lilje slaget enn Margrethe Munthe. Det må jeg nok innrømme. Ikke litt grann i søndag, eller Vigges? Men, sånn mellom oss. Så ble jeg litt fornærmet for at ikke jeg fikk være med. Altså, jeg har tross alt måttet pine meg gjennom alle Spice Girls-sangene på 90-tallet, da mine jenter var små. Jeg kan antageligvis alle sammen. Men de syntes at jeg var for gammel. Hørt sånn joss! Men det hadde vel kanskje sett litt rart ut, jeg skal innrømme det. Men nå er det tid på tide å introdusere de vakre mennene vi har med oss i kveld. Yeah! På trommer, Andreas Hegemann Riis. Så har vi på bass, Mathias Gran. Og på tangenter så har vi Vegard By. Og sist men ikke minst, på gitar. At du så gjerne skulle vært med på det her. Skulle sett Vigdis litt før, så skulle hun med musefletter og bare, men jeg fikk likevel ikke være med. Vi tar det på nachspiel, Vigdis! Yes! Men dette her er jo en inkluderende aften. Og vi tar jo hensyn til alle, ja, alle kjønn og alle aldersgrupper og alle sjanger og det som er. Så vi kjører på med litt Queen! Ja! Vi lar oss ikke stoppe! Don't stop me now! Endelig! Takk, Jona, for at du kommer inn og leder oss litt videre. Du er litt redd for at han hadde stikket av. Vi gir Jona en skikkelig applaus til! Yeah, I'm floating around.
don't stop me, don't stop me, ooh. Don't stop me, don't stop me, ooh, ooh, ooh. I hate no foot, just won't say can you be.
Dette vår nye stjernesopran på rekka her. Inn for fem uker siden og bare bang! Tar hele salen og koret og alt som Enda en applaus for Kristin Cecilie! Nå tenker dere garantert at I Will Survive, det handler om det jentenes tur, der vi skal klare oss med, og det mannfolkene rennende etter oss, og det så mye, og det me too, og det det ene med det andre. Eller kvinnedager og sånt. Nå det sånn at det faktisk ikke vi som har ønsket denne sangen her. For Jovna må jo på en måte overleve det å også være dirigent for tundradøndrene. Og så han spurte om dette var på en måte mulig at vi kunne uttrykke hans ønske om å overleve. Vi gjorde det, Jovna. Vi gjorde det. Du overlever. Vi vil ha deg med videre. Vi gjør hva som helst. Så er det fiktig med. For det jo ikke en helt ukjent sitat at ja, vi har jo noen andre som er Girls Night Out, eller Inn, eller hvor den den. Men sitatet kommer uansett. Selv om det ikke et kor, så trenger du ikke et sønn hele tiden. Men det gjør vi. Og da fikk vi enda en grunn til å si det mer. Men ok, innimellom så kan det jo hende at også tundradøndrene trenger å roes ned, i hvert fall i omgang. Så da tar vi en liten time-out og beveger oss litt mot mer søvndyskende toner og grigg. Den neste låten kanskje kjent for noen. Og deretter så flyr vi litt videre i vårt eget hode, eller ut i universet. Og, ja, nyter litt og bare være der, altså. Fula, tremante te placem.
Nå skal den. Kom. Skjegg. Jeg synes at vi fortjener også litt glassene, for å si det sånn. Kanita, kan ikke du komme hit? Jeg fant noen greier her. Store norske mannskor ligger og slenger, og de gir inntrykk at de driver og kaster og durer hele tiden. Jeg fant det borte veien her. Hæ? Bare de driver med å kaste det rundt. Ja, vi søren. Men synes jo at de kanskje trenger litt grann, kjærlighet og feminine touch. Litt levestift på kanten er fint vel. Se der, ja. Jeg tenker dette her begynner å gjøre seg. Skål, men. Skål! Skål! Thank you.
att se att dock trivs. Det här ser fast sånn ut. Och ja, Maja Stina, du sa I stad att vi skulle roa lite ner, men det är nog gärna sant när den är ute och tänker nå må jag roa ner, nå må jag gå hem igen. Så ändrar du upp med öl I handa likaväl. Så det funkar inte så gott. Men när du då vasar dig hem igen de sena nattestimmarna så går det nog gärna inte alene. Och då akkurat därför vi tänkte den här sången som kanske många här I Långebyen helt speciellt tillknytning till då. Men också I kor vårt så tänker jag att det här är en ganska passande sång. För vi är så otroligt avhängiga av varandra när vi synger. Och något så jag syns det ganska gøy då det på övelse så trenger du bara och ge det här som panikblicket det här är som är läst översatt är helt så snöring på vad jag på med. Och så ser du bara på med koristen din så kommer den bort och ber skikkelig tydlig och god tone som om att du var 90-åring förklara vad det är du har på med. Så vi stöttar upp om varandra och det ser jag också att folk I Långebyen gör och det syns är kjempekjekt. Så tusen, tusen takk til dere publikum som kom hit I dag og hørte på oss. Som dere kanskje forstår, så begynner vi da å bevege oss mot slutten og siste sång I akt 2, med mindre det tilfeldigvis skal komme et litt ekstra nummer. Samme det. Men for denne siste sången så tenkte vi at vi måtte ha et eller annet som passer litt noe sånn I jakttide, og det å benytte seg av naturens alle frodige grøder. For det jo en lang tradisjon her på Svalbard. Men en litt ny tradisjon på Svalbard jo at alt skal være kjønnsnøytralt. Så vi sleit litt med titelen på denne sången. Og jeg enda, akkurat sånn som med sysselmannsdiskusjonen, ikke landet på hva det da egentlig skulle være. Så vi synger da Mannen og Kråka. Av haug og så gjorde han soveglass
kjørt at det stas Hei para, falturil, tural, tural Og den som kjer kråka kan nytta så Hei para, kan nytta så Han har ikkje vært ei kråke å få fordi jeg låner oss kvitte duka Kåsat for at de har hatt annonse I aviso Rabalder for koronaforsvarlig servering og billettkontrollørene våre som har tatt praktfullt imot dere publikummer så må jeg få takk på Frida som har fikset Spice Girls medley og plakat og fikset alt vi har sett på lærhet I kveld tre vakre konferansere som har fått oss fint gjennom hele forestillingen. Nå kan dere være flink. Stor applaus til alle sammen da. Og så må jeg få rett en stor takk til teknikerne. Dere kanskje ikke direkte synlige på scenen, men vi har ikke klart oss uten dere oppe på scenen her. Så dere har gjort en veldig god jobb. Takk for samarbeidet, fantastisk lyd og nydelig lys. Helt til slutt så vil jeg takke og utlevere blomster til våres fantastiske band. Vegard på piano. Trygve på gitar. Sara Mathias på bass. Takk han Dan for han har filmet hele forestillingen, og vi gleder oss skikkelig allerede til å se deg etter din. Takk til Dan! Og sist, men ikke minst, så må vi jo takke han Jovna. For at du terper på oss, og til tider noe streng med oss. Men sist, men ikke minst, for at du I det tatt klarer å overleve 21 kvinnfolk. Som kakler til tider veldig mye. Så tusen takk, Jovna! Sammen når jeg sa at vi hadde skikkelig artig her I kveld så jeg vil bare takke dere publikummerne som har kommet hit og kjøpt billett og ja, uten dere så har det vært ganske sturslig så tusen takk for dere kom greit for vi skal jo være så ærlige at Når vi liksom begynner å komme I form litt ut på kvelden, så står vi jo som regel ikke og synger mann og kråka. Det kan sikkert forekomme en gang, men
Vi jo bare I starten av vår Ladies Night Out. Vi litt I avslutningen her, men kvelden enda ung. Så nå tar vi på oss finstasen. Glitter og stas, det der vi liker oss godt. Og så tar vi en siste sang for dere. Tusen, tusen takk for at dere har vært med og laget denne kvelden for oss. Og ha en fantastisk fredagskveld videre. Takk skal vi. Yeah.
skåle. Livet bra. Jeg skulle